Elena, slutt å et! Jeg må spørre deg om noe! Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med The Sims 2. Det har dessverre blitt litt lite Let's Play-episoder denne uka her, og det beklager jeg så veldig, men uka mi ble litt annerledes enn sånn jeg først så for meg. Men vi kjører i hvert fall på videre med The Sims 2 her. Jeg skikkelig spent på å fortsette her. Så et av de... Wow, der trykket jeg litt for langt ut. Et av ønskene her, det er jo at hun vil forlove seg med... Greit, jeg bryr meg ikke om denne entusiasmen her. Men hun vil forlove seg med Rolf. Jeg tror ikke helt at Rolf har lyst til å forlove seg enda, men vi kan i hvert fall... Ja, vi kan prøve å få til det. Altså, herregud da. Hun trenger jo ganske mye poeng for å få de her ambisjonspremiene sine. Og det jeg absolutt ikke har tenkt over i det hele tatt, er jo at jeg kan jo bare skrive en juksekode aging on and off for å hindre aldring. Så det er egentlig litt dumt at jeg ikke har tenkt på det før, men ja, sånn er det i hvert fall. Klokka er 10:30. Jeg tror egentlig at er det noe vi må gjøre for å til jobben? Det er det ikke. Så vi kan egentlig bare gå og legge oss her nå. Hvordan går det med Rolf? Han trenger to nivåer opp i logikk. Oi, herregud, hva skjer her nå? Åh, shit, jeg skvatt! Jeg hadde glemt det her fra The Sims 2. Åh, guri. Altså, jeg blir jo helt sånn der jumpy, ikke sant? For jeg tror jo at hun er på vei til å dø og alt det her. Du er på vei til å legge deg, det er helt i orden. Jeg prøvde å få han til å få opp de der to siste nivåene sine, men det gikk ikke helt opp til topp der. Elina har fri i dag, hurra! Og Rolf blir hentet om en time. Du kan gå på i badekarret og ta deg et bad. Det var hun som stod opp der, vet du. Du kan egentlig bare gå på do imens. Der kommer ikke han seg inn på grunn av henne. Spis frokost. Og der er han på vei i badekarret. Han ble hentet nå om et minutt. Der kommer kyssen hans. Vi må få kjøpt en dusj her, for det funker litt dårlig med denne badekarret-marka. Kan vi gjøre noe moro her? Du kan lese om... Er det moro å lese om oppdragelse, kanskje? Jeg er ikke i humør nå, kanskje senere. Ok, greit. Vi kan lese drama. Er det moro da? Det er det, vet du. Da fikk vi et matlagingspoeng for å ha lært oss en ny rett, og Rolf har kommet hjem i dag. Du kan egentlig bare gå rett på do, og så kan du ta deg et bad etterpå. Og så fort det blir mørkt ute, så kan vi gå ut og lete i den der kikkerten. Men, kan vi lese bok? Nei, det kan vi altså ikke. Jeg tenkte kanskje hvis jeg kunne lest om logikk der, så hadde det gått litt lettere, men det gikk ikke. Sjakk og den kikkertingen er nok det som er best der. Du, ok, du er på vei til å gå og legge deg. Jeg tenkte kanskje at han kunne være litt sånn småflørt en måte her, og vi trenger ikke gjøre det sånn superromantisk med det der frieri, egentlig, med tanke på at han vil jo egentlig ikke forlove seg. For det er jo egentlig bare hun som vil. Jeg vet egentlig ikke helt hva han vil nå. Han vil opp i nivå 3 i logikk, kikke på stjerner og spise brødskive med kjøttpålegg. Her har vi en avansert mann. Kan du spise middag? Nei, det er ikke mulig å spise det her nå. Hvis jeg går inn her... Jo da, der står den, vet du. Da får han seg brødskive med kjøttpålegg. Herregud, merkelig. Du kunne gjerne spise den der også, da. Der er den ferdig. Åh, det er for samme til alle de andre også. Det var litt kjedelig. Kaste ball. Gå på rulleskjøtter, og jeg gidder ikke å kjøpe teleskop til. Du får holde deg med det du har. Så det du kan gjøre nå er å gå og kikke på stjernene. Rolf har fått et logikkpoeng, og han har fått økt entusiasme for vitenskap. Hva er det neste du vil? Bli reddet fra døden? Oi, det var da heavy. Og så vil han nå nivå 4 i logikk. Hvordan kan vi få redde han fra døden da? Kan vi prøve kanskje å
drepa han ved hjelp av da basseng eller sult eller et eller annet sånt nå, og så får vi da Eline til å hjelpe. Hva skjer her nå? Hvis man skal leve et rikt liv, må man studere alt rundt seg. Studere hvordan alt rundt seg fungerer. Den økende entusiasmen... Bare ta så skitt på deg. Den økende entusiasmen for vitenskap er et eksempel på dette råd. Som en påskjønnelse for dette, kan du ta med deg dette med skortet. Der fikk jeg ikke lese ferdig. Så nå var et eller annet han fikk. Medlemskort, hva det for noe? I have no idea hva det der var for noe. Jeg skjønner seriøst ikke hva som skjedde der. Oi! Oi! Hun føder! Åh, nå kommer det en sånn der pauseskjerm! Jeg tror sånn seriøst ikke dere aner hvor nostalgi det her er for meg. Det er helt drøyt. Åh, jeg får så gåsehud. Men vi fikk en guttebaby, så den trenger et navn. Jeg tenker kanskje... Jeg tror etternavnet vårt er Kristiansen, så hvis vi da kaller den for Olivia. Olivia Kristiansen. Ja, det funker. Funker! Eline har fått 3 ekstra fridager for å gi babyen ekstra oppmerksomhet når han fortjener og trenger. Åh! Men vi trenger en sånn kurv da. Vi må inn i byggemodus. Jeg tror kanskje at til neste gang så kanskje jeg skal få prøvd å få bygget noe her. Barn, hvor er du der? Sette den der. Har jeg andre farger på den? Herregud, jeg husker ikke hvordan jeg gjør det her! Er det kun den fargen? Nei, det jo flere forskjellige farger, vet du. Ja, men den fargen vi har, det funker, for jeg tror jeg... Nei, jeg taper faktisk ingenting på det. Det gjør jeg i The Sims 3. Ja, men den var egentlig finest, den der. I like that best. Og så må vi ha et sånt stellebord. Vi har egentlig alt for liten plass her. Å Gud, hva skjer her nå? Vi bare gjør det sånn inntil videre, så skal jeg prøve å få bygd til neste gang. Fordi jeg kommer til å slite helt utrolig med det. Så du kan legge Olivian i sengen, og så kan du gå på do etterpå. Og så, vet du hva, nå tror jeg kanskje at vi tar på aging off. Og så må du spise mat, kan du spise frokost, brødrister, snacks, dua, du må egentlig på do dua. Hva skjer her nå? Bær, smårolling. Hva skal du? Hente flaske, ok. Neste litt sånn småsøtte her. Flaska er huge! Den er jo så mye større enn Olivian. Kan du legge Olivian i senga her nå, og så kan du gå og ta den tur på doen, og så kan du gå og legge deg igjen etterpå, for han skal på jobb snart, tror jeg. Han skal det 10:00, så det er egentlig veldig greit at han får lagt seg snart. Hun vil bli gift, og vet du hva? Du, vær litt sånn skjermtroll her, da. Kan du gå her og foreslå forlovelse? Eline, la ha en ringel! Sånn jeg ser på meg der. Du, Eline, foreslå forlovelse. Du, ikke gå og legg deg! Eline, slutt å et! Jeg må spørre deg om noe! Det er sånn hun snakker på Toten. Se på, Ole. Buena, little Sibu. Hey, Homer, clear now. Oh! Oh, Father Silo!
Da kan du gå og legge deg. Bli gift med Rolf og ha en bryllupsfest. Begge deler kan vi få til, men kanskje ikke akkurat nå. Det litt sånn klokka 6 på en søndag. Du, kan du gå og kose med Olivian? Jeg vet ikke helt hva som plager Olivian her. Kan du kose med Olivian og lek? Ok. Det var en nasty liv. Kan du legge Olivian i senga, fordi du må... skyt! Hun ble hentet med en time. Jeg trodde du hadde 3 dager ekstra fri for å ta vare på babyen. Og Rolf ble hentet med en time, det jo flott. Du kan stå opp, og så kan du gå på do. Så kan du fjerne den der. Olivian har bæsjet seg ut, så du kan gå og bytte blei på han. Ok, men det veldig fint at du legger Olivian der. Jeg vet jeg har andre forpliktelser, men jeg kan ikke bare la... Hva gjør vi her nå? Ok, to sek. Har vi noe sånn barnehagemulighet her? Nødnummer? Nei, det krise. Jeg må på jobb, og hvem skal ta vare på babyen min? Nei, men sånn seriøst, hvem ringer jeg for det? Tjeneste, kanskje? Adopsjonsbyrå? Er det sånn seriøst? Jo, barnepike! Der, vet du. Da kan du ikke dra på jobb etterpå. Nei, vet du hva? Glem det. Nå har kyssen min dratt, så jeg får ikke dratt på jobb uansett. Da får vi bare ringe jobben så fort som fankeren. Telefonen om sykdom. Sneaky. Du høres virkelig ikke frisk ut. Du trenger å ta deg en dag fri. Ja, jeg gjør det. Du høres ganske dårlig ut. Bli hjemme og behold feriedagene, og bare bli frisk. Sneaky, ass! Du kan ta kose litt med Olivian. Så kan du leke litt etterpå, og så kan du gi den flaska der etterpå. Men fordi jeg skrudde av aging off nå, betyr det at babyen min helt... Nei, vet du, skru på igjen, han er aldri nå. Oi, hva skjer her nå? På jobben? Nei! Jeg skulle ikke ta vekk den! Jeg skiftet sim uten at jeg fikk det med meg. Så jeg trodde at, nei, du kan ikke gå på jobb nå. Men hvorfor får jeg ikke gjort noen ting her? Aging on. Men altså du, ikke stikk fra jobben din. Please bli. Please bli. Elina, please bli. Hva er det med deg? Har du sulten fortsatt? Gi en flaske. Ja, du kan gå og legge han i senga nå. Kan du gå og ta deg et bad, og så kan du spise lunsj, brødskive med kjøttbelegg. Kan vi ta fjerne de her etterpå? Hvem er du på døra mi? Armand! Åh! Du resirkulerer den, og så kan du klippe de her. Og der går du og legger deg, det er helt i orden. Der kommer... Elina er blitt forfremmet til konstabel. Du kjører omkring i de skumle gatene i SimCity i en patrullerbil, farlig arbeid uten særlig god betaling. Hold deg i god fysisk form og jobb med de logiske ferdighetene, så kanskje du kommer deg videre i karrieren. Elina arbeider nå fra 15 til 23 og begynner i den nye jobben umiddelbart. Elina har tjent 552 simoleoner i dag og fikk en bonus på 1104 simoleoner, og det er egentlig veldig bra. Vi må opp i logikk. Jeg håper ikke at hun skaper jobb allerede nå igjen. Det hadde vært litt kjedelig. Det er ikke mulig å få klikket der i hvert fall, så jeg tviler på at hun skaper jobb allerede nå. Men vi må som sagt da jobbe med logikken. Jeg tror ikke at vi kan gjøre det så lenge det ikke er mørkt ute, for da kommer naboen og bare, hei, hva er det du driver med? Hvorfor ser du på meg? Olivian ligger og sover. Der, vet du, der er det mørkt. Det er litt dumt at Rolf ligger og sover enda. Da kan du stå opp. Jeg har glemt egentlig litt av deg. Du kan spise middag, spagetti. Der våkna Olivian, tror jeg. Der våkna han definitivt. Kan du bytte bleier på Olivian? Du har oppdaget en tidligere uoppdaget stjerne. SimCity Astronomisk Selskap har gitt deg 500 millioner for oppdagelsen. Greit. Kan du legge Olivian i senga, gjøre rent den og gjøre rent den. Da fikk vi et logikkpoeng, og så kan du gjøre rent den.
Da trenger vel egentlig ikke du noe særlig mer her nå. Nei, så du kan gå og legge deg. Rolf vil gjerne gå opp i logikk, så du kan gå og kikke på stjerna. Det er snart sånn her oppe på nivå 4 der, så hva er det her for noe? Nivå 4 i logikk og nivå 4 i matlaging. Er han virkelig så høyt? Oi, det visste jeg ikke. Vi er faktisk på nivå 3 i matlaging, det visste jeg faktisk ikke. Der har vi fått økt entusiasme om vitenskap. Er det noen sted der jeg kan se hvordan jeg ligger an der? Interesser, kanskje? Vi har veldig sånn på arbeid og vær og science fiction. Og det veldig bra. Så har vi fått økt entusiasme på vitenskap. Der, vet du, der ser vi hele greia. Hobbytittelen til Rolf er teleskopfisker. Så vi kan da snakke om vitenskap. Vi kan lete etter stjernebilder, vi kan lete etter planeter, blogge om vitenskap, lese vitenskapsdelen, da sikkert aviser litt noe sånt nå, surfe etter vitenskap og dele hobbytips om vitenskap. Og så mangler vi da å lete etter ufor, være supergira og instruere i vitenskap. Kult. Vi driver og mister lidenskapen vår for trening og sånn. Hva skjer med deg, ja? Du har utvilt klokka... Oi, klokka 6 om morgenen allerede, herregud! Kan du stake opp den etterpå? Olivian ligger og griner, for han har en skitten bleie. Kan du bytte bleie på han? Rolf har fri i dag. Kan du mate Olivian? Du kan ikke amme, så da kan du bare gi han en flaske. Og så kan du legge Olivian i senga igjen. Så kan du gjøre rett den, og så kan du gjøre rent den. Kan du fjerne det vannet her. Og så kan du spise frokost. Kan du lage deg brød til snacks. Hvis jeg lager meg en kake her nå, lag gruppemåltid. Nei. Nei, jeg tror kanskje her som jeg kjøper kaka, kanskje. Yes, vet du, her er den. Det er litt mer morsommere med... Ok, jeg kan ikke gjøre det, nei. Nei, men det er helt... Foreldre, ja. Ok. Ups. Foreldre. Vi tar den der. Det koster jo da dobbelt så mye. Nei, men hvorfor får jeg den ikke til? Den skal jo være for alle. Åh, må jeg da virkelig vente? Er denne bruk og denne bruk? Ok. Men da er det sikkert fordi Olivian ikke er klar for å gå opp i alderen da. Men da tror jeg kanskje at jeg bare vil takke for meg her nå i dag. Og så kommer vi tilbake snart med mer The Sims 2. Og i mellomtiden så kommer jeg til å prøve å bygge et nytt hus hvis jeg får tid til det. Det håper jeg virkelig at jeg får innen neste gang jeg skal spille inn det her. Og jeg gleder meg veldig til fortsettelsen her. Og jeg håper at vi kan gi enten en lillebror eller en lillesøster til Olivian. Det hadde vært veldig hyggelig. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!